Alright, hjertelig velkommen tilbake til min kanal, mitt navn er Norvin, og i dag så er jeg tilbake med enda mer YouTubers Life på kanalen, det spillet som dere digger, og det er så kult å spille spillet her. Når dere digger spillet, og det blir bare mer og mer artig, skal vi se, nå må jeg seriøst få med noe mat, det ser også karakteren min. Vi har flyttet inn i byens feteste leilighet, det må jeg virkelig tørre å påstå å si. Som dere sikkert kan se, denne kåken her er jo helt insane fet. Ok, skal vi se, vi skal spise litt mer, vi skal ta en hamburger, nattmat, hallo, innenfor. Vi skal i alle fall også ta og legge oss i senga, som dere sikkert kan se, så har vi nådd over 100.000 abonnenter. Altså, det er sykt hvor perfekt det er. Vi har også fått den der knappen nå, som dere ser på veggen. Den fete knappen der. Hva står det egentlig på den? Ja, det står det. Jeg tror ikke det står... Jo, congratulations tror jeg det står. Ok, det står det sikkert. Skal vi se, vi har også andre etasje her også, som jeg fant ut. Vi må også kjøpe en ny PC. Den har irritert meg litt i randene at den er der. Men den fungerer vel egentlig også fint at det er her også. Så skal vi se. Jeg har i alle fall hatt en... Hello, Frederick, I'm on team with you, Moose Knight, I don't want to... Ok, yes, vi kan... Ok, vi kan dra og se en film, vi kan ta oss og gjøre det. Vi kan ta Get Rest, og så har vi movies. Vet du, vi må faktisk ta og kjøpe en del... Skal vi se, den kan vi ta på. Vi har Red. Vet du, vi må ta og kjøpe litt mer klær etterpå. Vi må ta oss og gjøre det. Jeg har ikke vært så veldig med ut, jeg har vært mest å jobbe. Siden at jeg har jo en månedlig rente. Jeg må betale $320 hver måned for at jeg skal klare å bo i denne fete leiligheten min. Og jeg hadde også en person. Ok, ja, det som er. Jeg har også en kompis som jobbet litt for meg, jobbet litt med meg. Det var ikke så veldig mye spennende her, altså. Det var ikke det. Skal vi se, kan vi snakke med den kanskje? Ja, det blir med en snakking. Vi kan vel sikkert ta oss og gjøre det. Skal vi se, han der så egentlig ganske fett ut på håret. Drew. Vi kan snakke litt med Drew. Skal vi se hvordan det kjennes etter. Hallo kompis, hvordan går det med deg? Kan vi se profilen din? Det kan vi ta oss og gjøre. Ok, er det alle de personene som er der mer? You can't hire, you don't have right. Ok. Han er gaming, Harley, og han er skalla. Er han her egentlig? Er det her, var det alle personene som er her, eller er det... Ok, nei, jeg vet ikke. Men i alle fall blir kjent litt med Drew her, får vi se i alle fall hva interessen hans er. Vi gjør det. Kan vi se om kanskje... Kanskje vi kommer oss inn på filmen nå. Begynner å bli kjent med Drew også, vi gjør det. Blir det en del sekunder nå, ikke det? Akkurat ikke. Snakker litt mer med en, og så blir vi kjent, skal vi se hva han sier. Now we can call each other, maybe, ok, ja. Sweet, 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 så blir det kjent med nye folk, det er veldig, veldig bra. For jeg søker fortsatt etter folk som kan være med og hjelpe meg med å lage videoene mine. Bryn, er det hun som inviterte oss? Hva er det? Det var det, vet du. Ok, vi får snakke litt med hun, og så tenker jeg at jeg skal ta og snakke litt med Roman etterpå. Det er sikkert Roman Atwood, vet du, som er den. Det er garantert Roman Atwood som står der, som jeg skal sikkert på å vlogge litt av den filmen der, sammen med kidsa sine. Jeg mener, Roman Atwood har jo ikke Bart da. Herregud, han har ikke Bart, hva det er jeg helt på å tenke, eller hva det er jeg driver med. Herregud. Ok, men vi skal bli kjent med Roman. Veldig, veldig hyggelig. Det er veldig mange som heter Roman også. Det skjer at vi kan ikke ta oss og live her, vi kan ikke ta oss og gå ifra det. Så det kan være at du faktisk kan gå inn på skinnene etterpå. Kanskje vi venter på skinnene, vi får se. Blir vi godt kjent med Roman her også, stopper han akkurat før her nå, så skal jeg snakke litt mer med han. Der vet du, nå har vi godt kjent med Roman. Det er veldig, veldig bra. Blir vi kjent med nye folk også. Det er koselig. Alright, Fredrik, skal vi ta og gå litt videre? Skal vi ta oss og gjøre det? Jeg ser at den følger etter på hvor jeg går. Ok, skal vi se. Spotlight. Woohoo! Skal vi se. Yo. Yo, boys. Ok, var ikke så veldig spennende. Skal vi se, får vi til å enter the hall. Nå tror jeg vi kanskje kan ta og se litt film også. Jeg tror ikke det er sånn stor film. Jeg tror egentlig bare det er liksom sånn kort film på noen slag. Vi får se. Ok. Wow, this is crowd, let's grab a seat while there's some left. Ok, ja, vi setter oss ned her. Nei, der borti. Ok, nå er det for sent. Nå er det for sent. Eller kanskje ikke. Nå kom han. Jeg trodde det var hun der, men det var det ikke. Og da begynner jeg filmet, vet du. Den varer på 1 minutt. Kan jeg gå og snakke med folk? Er det det jeg kan gjøre? Jeg kan ikke se på filmen. Nei, jeg kan ikke se på noe. Jeg skjønte ikke så veldig mye av det her, ja. Da stikker jeg. Det ser ut som det er ferdig, jo. That's enough, I'm leaving. Yes, skal du dra, kompis? Der, vet du, der skjedde det. Supert. Det tok litt lang tid. Kanskje litt bugga. Det er jo ikke, spillet er jo ikke 100% ferdig, heller.
From the moment I wanted to blah, blah, go to the movies, I want to invite my friend. Ok, yes, veldig, veldig bra. Men vi har en del her også. Den her videoen ble ikke så veldig mye av. Men vi må i alle fall gå på shopping. Vi skal i alle fall se om det er noen nye, toppe, supergode spill som er ute på markedet nå, som vi kan bare ta og slå av med på YouTube. Den her går ganske ned over nå. Legendary BMX har 3 stjerner. Den er ikke så veldig, veldig populær å kjøre. Den her har veldig, veldig... men den går ned over. Den er ikke veldig populær. Den har veldig mye stjerner da. Har den. Den er på C-box. Den går greit. Low G Sandwich. Kanskje vi skal prøve ut det. Skal vi se noe mer her da. Den her går oppe. Everyone loves the hardware. Vet du, den kjører vi. Den kjøper vi. Sånn, supert. Kjøper 2 spill. Vi får se hvordan den går. Der. Nå skal de komme veldig, veldig snart, så får vi se hva som skjer. Har jeg noe til orders, eller der? Har jeg bare bind the PC? Ok. Det har jeg, men en ny PC, det må vi i alle fall vente litt enig med. Det kan vi ikke ta og kjøpe akkurat nå. For nå venter jeg bare på de 2 spillene som kommer. De kommer vel der, nå kommer de. Supert, fikk jeg det første spillet, og så kommer spill nummer 2. Der, vet du, sweet. Vi tar i alle fall det der Xbox-spillet, eller C-box-spillet først. Everybody loves the hardware preacher. Gameplay, start video. Alright, nå er jeg spent. Jeg er skikkelig spent på å se. Gameplay, hashtag 1. Everyone will love this game. World's best game 2016. Ja. Det randome titlene. Du startet å recorde, vi skal i hvert fall ha en liten sånn musikkintro. Bare litt fet musikk og si halla, velkommen tilbake til Nordavind sin kanal. Load the screen. Vi må ha en funny comment på den her. Spiller jeg på load nå. Normal game, det går helt fint. Da har en funny kritikk. Og så må vi ha en funny comment, sarkastisk kommentar. Det må vi ta oss øve, siden vi må bruke det med lyspæren vår veldig smart. Sing en kommentar, det gjør vi, da passer den der sikkert inn nå. Får vi til å booste den der litt der opp, det er supert. Vi skal ha en funnet komment der, siden det er eneste vi kan ta. Og så, lystbild nummer 7, vi må ha en professional comment. Og så den siste, som er da, en outro med logo. Da passer den. Sweet, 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 next. Og så kjører vi på med redigeringen. Nå er jeg skikkelig spent også, for vi tok et kurs for lenge siden. Jeg husker ikke om jeg filmet eller ikke, men i alle fall jeg tok et kurs som at jeg kan lære meg å bli bedre og redigere. Jeg må i alle fall ta og gjøre det en gang til, merker jeg. Sånn at det er fortsatt en del folk som kommenterer. Åh, det er håret mitt. Fortsatt en del som kommenterer at jeg er veldig, veldig dårlig på å redigere videoene mine. Så det må jeg i alle fall steppe opp cammen min på. Vi skal ta i alle fall dem som passer. Skal vi se, den passer veldig bra. Den passer inn der. Og så... jeg skulle egentlig bare hatt sånn, egentlig, for nå passer absolutt alle sammen. Er det noen som jeg kan bare ta av macho som er opp her? Den går ned, vent da, skal vi se nå. Hvis jeg tar den her, så går den opp dit. Og så, den her kan jeg ta mitt av. Den her kan jeg ta mitt av. Veldig, veldig bra. Skal vi se den her. Den kan jeg ta dit. Supert, den passer. Og da har ikke jeg plass til noen flere, eller, vet du. Da har ikke jeg plass til noen flere. Ok, nå gikk det faktisk veldig bra. Nå er det absolutt all grønn. Jeg tror denne videoen kan bli en av mine beste videoer hittil. Great color. Hva mer trenger vi? Vi trenger ikke noe mer av det der i hvert fall. I FX, vi trenger mer i... softfokus. Ok, process. Nå kjører vi på. Interessen er på 64. Supert 64 interesse. Supert overpøtte editing på 2307. Si meg null niks, ingen verdens ting, men det tror jeg er i alle fall superbra. Publish video. Ok, nå er jeg spent. Vi skal ta og legge oss, så skal vi se hva som skjer når vi våkner opp i morgen. Der vet du, der kommer august, ny måned. 320, vi har fortsatt ikke, vi har ikke nok. You still don't have enough money to pay this month bill. Men i alle fall, vi... replace, det skal vi ikke gjøre. Vi får oppgradere den her, tror jeg. Nei, vi skal ikke ta oss gjøre det. Den er veldig, veldig ødelagt, og vi kan ikke reparere den, vi kan ikke replace den. For da bruker vi opp absolutt all pengene våre, så det er ikke bra. Skal vi se, skal vi få opp litt annet mat her nå, før vi tar og sjekker hva som skjer. Du får en spise en hotdog, og så må jeg få gå på shopping, men nå er jeg spent på å se i kommentarene. To dislikes, hva skjer nå? Bad at editing. Dette var veldig, veldig bra redigert da. Alt som passet, kompis. Ok.
Jeg vet ikke, de kan sikkert bedre meg i den verdenen her, jeg aner ikke. Nå kommer venninna mi. Jeg må time til movies. Nei, jeg vil ikke dra på movies, jeg også beklager. Det orker ikke, ja. Det der var skjellige greier, ass. Jeg liker heller å gå på movies in real life. På kino, in real life. Ok, vi må i alle fall gå på shopping. Vi må i alle fall handle en del mat. Altså, i den verdenen her, så handler vi mat på nettet. Ja. Vi skal få kjøpe oss pizza, hamburger, hotdogs, salat, softdrink. Der, noen full. $41 for det her. Vi kjøper det. Bare usunt, vet du. Bare usunt. Men det er veldig sikkert det som må gjøres. Skal vi se, hvis vi tar en ny game-video. Everybody loves det. Vi tar den her på nytt. Tar en gameplay. Start video. Vi kjører på. Nå skal vi stekke opp videoen. Dette skal bli kjempebra. Jeg bare stemmer for det. World's best video game 2016. Veldig, veldig bra titel. Veldig, veldig bra titel. Den her må vel gå bra. Den her må gå bra. Du startet å recorde. Vi skal i hvert fall ha en liten dancing greeting. Halla, hva skjer folkens? Vi har nok lyspærer. Vi har veldig mange lyspærer. Så vi kan bruke dem veldig, veldig fornuftig i dag. Vi har en funny comment. De overlapper. Veldig, veldig bra. Skal vi se. You overcame an easy challenge. En professional comment. Det må gjøres inn her. Vi går til neste her nå, loading screen with a voice. Vi har en filosofisk kommentar. Nei, se her nå, se Fredrik, herregud hvor galt han er. Supert, first game, learning how to play. Single question. Den passer sikkert helt greit. Time before starting a game. Short comment. Passer den. Den passer, supert. Ok, to scener igjen. You got the game cap. Vi må ha en funny, noe. Single comment. Ok, det her må bli bra. Ja da! Wow! Denne videoen kan bli bra, denne videoen kan bli bra. You're going to stop the camera. Vi må ha en liten final credit, sånn her passer. Ja, denne skjønner det bra. Denne skjønner det blir så bra. Ok, nå er jeg spent på redigeringen. Editing, ok. Vi får se, vi får se. Da-da-da-da, da-da-da, inn der, inn der. Vi må ha den som overlapper dit. Vi må ha den som går over der, og nå har vi en som er opp dit, og der har vi den. Den går ned, så vi kan egentlig ta den til slutt. Og nå må vi se, folkens, nå må vi se hvor vi har... Den har 6 i ad i title, det er egentlig ganske mye, så jeg vil ha den her, men alle sammen er grønt nå, alle sammen er perfekt. Kjører jeg på... Jeg må kjøre på den der, jeg må ta og kjøre det. Jeg har rett og slett ikke noe valg, jeg må ta det bare for å... Få opp alt sammen. Vi prosesser den der. 58. Ok. Ok, ok, ok. Vi er veldig høy level. Interessen er 58. Det kan gå bra. Vi får se. Jeg vet ikke hva det her er, men jeg bare tar det vel. Jeg skjønner ikke. Jeg bare går fort gjennom det. Vi skal i alle fall ta en Robot College Fortress gameplay before 10. august. Ok, det er noen dager til. Hvilke plattformer den her til? Det er til PC. Det er veldig, veldig bra. Nei, den er ikke, den er den der, men vi har i hvert fall den konsolen, så vi kan ta og starte og game der. Continue. These robots are insane. Insane mad. Insane crazy. Ok, enkel, grei, tiltrekkende titel. Det ser ut som det er. Loading game. Vi i alle fall har en kul greeting. Yo bro. Loading screen with a voice. Som vanlig, vi må ha en sarkastisk kommentar på den der. Den fungerer sikkert ikke så veldig bra, men ja, det gikk bra. The game freezes. Blir litt sånn sint der, men i alle fall vi har en artig kriterie. Time before starting a game. Funny comment, hvorfor ikke? Ok, den fungerer faktisk ikke, men funny comment, hvorfor ikke egentlig? Happy expression. Vi fullførte et kapittel. Og så må vi ha en filosofisk kommentar. På der. Jeg fant en skjult. Og jeg har ingen lyspærer. Selvfølgelig. Jeg har glemt å spise mat. Jeg har glemt å legge meg og søv. Men vi får se i alle fall hvordan denne videoen går seg til. Startet der. Ingen som passer. Jo, der passer jeg den. Veldig bra. Den går ned. Oh, your computer broke down. Can you repair it? Ok, jeg må reparere den. Reparerte PC nå? Hva gjør jeg nå? Hva gjør jeg nå? Lå meg senga? Men jeg vil ikke replace den. For
For da bruker jeg opp alle pengene mine. Det vil jeg gjøre. Ok, skal vi se nå. Hvis vi går på shopping her nå, før vi lager en video her. Hvis vi går på shopping, så skal vi se om vi har råd til en ny PC, en ny og bedre PC. Gå shopping. Ok, du satt deg litt. Jeg har ingen mulighet. Jeg må faktisk ta replace videoen. Ok, jeg må faktisk gjøre det. Der. Nå har jeg i hvert fall ikke nok penger til å gjøre det her. Men, vi prøver på nytt. Vi prøver på nytt på redigeringen. Starte der. Og så må vi finne den andre. Der. Den som går ned. Og så var det videre her, vet du. Jeg vet at den, og i alle fall den her, passer veldig bra. Og så kan den her passe til slutten. Og så må vi ha en slutt der som vi egentlig ikke har. Men... den passer ikke inn. Ok, det er bare å kjøre. Jeg gir bare blanke øye da. Vi må bare prøve. Interessen er på 56. Den ligger sånn på 56-58. Som alltid. Det er mer videre mine. Jeg vet ikke om det er bra eller dårlig, men den ligger i alle fall rundt der. Ny level i nesten alt. Og så kjører vi her nå. Jeg må søve i alle fall, og så må jeg spise litt mat. Og så tenker jeg vi skal ta og avslutte episoden for gangen her. Skal vi se hvor mye jeg hater håret mitt i dag, da. Det ser jo forferdelig ut. Sånn er det du ikke har hår vokst hele tiden. Ja, men det går bra. Jeg får også fått en del penger for å gjøre den videoen der, ja. Så det er jo egentlig på en måte litt sånn sponset opplegg, kan vi vel si. Spis en pizza, det er digg. Herregud, thank you for doing, I didn't know where to be, and I contact you. Og nå får vi penger. Ja, masse penger, vi er tilbake på det her, va. Litt trist at vi må ta replay-scenen der, da. Det var litt trist, men ja, ja. Fikk vi penger for den der også, vi er på 500, oi, nesten 600. Supert, og det videoen her som sikkert til å gå ganske litt, da. Det tror jeg. Så jeg skal starte kurs her nå, vi skal i alle fall prøve på... det er videre ting jeg vil ha, for de setter seg dårlig i det. Og jeg vil bli bedre, men det koster 200 for det kurset her, og det orker ikke jeg. Det er alt for penger akkurat nå. Det skal i alle fall skje på noen nye datadeler. Kanskje det er en PC eller to som vi kan kjøpe. Jeg tror ikke to, nei, men vi får se. Ok, white blue den har jeg. Titanium case. Det er sikkert en ny PC også. Blue Yeti. Ikke Blue Yeti, men Blue Yeti. Ok, det er litt artig da. Final Premiere Pro. Ja, vet du, vi venter litt annet med det. Til vi får mer penger, og månedslønnen er betalt, og at vi er virkelig trygge og har masse penger, så vi får spare ned i måneden. Så vet du, det gikk jo egentlig ganske bra. Ting går jo egentlig mye bedre enn det gjør for før. Samme sett, tusen takk for å så på episoden her. Jeg håper virkelig at du fant den underholdende, og hvis du gjorde det, så har det vært kjempekult om du kunne klikke på en tommel opp, her noen som kommenterer, her noen som abonnerer. Åh, herregud. Og så får du følge meg på Facebook, Twitter, Instagram og Snapchat. Så får du ha en riktig fin dag videre. Snakk sammen med en ny video. Ok. Ha det bra. Den outroen, vet du. Den outroen, den var skikkelig bra, ikke sant? Den var skikkelig bra. Blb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 l